kjære søsterbassen min. Jeg ville egentlig bare fortelle deg at jeg elsker deg. Jeg elsker at du er så åpen om følelsene dine, og at du kan snakke om dem til langt på natt. Sånn som den gangen her, da du printet ut og skrev dette på det bildet av oss. Du skrev med din nyere lille løkkeskrift at du er det vakreste jeg vet om, skrev du, med sånn koselig hjerte bak. Og jeg tenker at bare det at du vil at vi skal gå med matchende pysjer, det sier utrolig mye om deg. Så derfor, siden du er Norges beste kjæreste, så skal du få Norges beste sjokolademelk av meg. Kos deg! Det er kjempeflott.